Hei og velkommen til en ny Merete-monolog, som denne gangen skal handle om Åsmund Olavsson Vinje. Jeg heter Merete Brasbergå og jobber som norsklærer, blant annet ved Kristiansund videregående skole. Denne videoen er først og fremst ment for elever som trenger en veldig kort oppsummering. Ellers kan man også selvfølgelig, hvis man er interessert i litteratur og språk, lytte på videoen jeg lager. Eller hvis man er lærer og trenger en liten repetisjon. Åsmund Olavsson Vinje er vel ikke egentlig den forfatteren vi legger størst vekt på, i hvert fall i videregående. Så han er kanskje en av de klassikerne som alle har hørt om, men kanskje ingen husker riktig hva skrev. For å henge noen merkelapper på han, så kan vi jo si at han er kjent som en lyriker, men også som journalist. Og han har skrivet noen tekster som vi alle kjenner til, som jeg skal nevne etter hvert. Han er også kjent for å ha vært på 50-lappen. Det var før. Men jeg vil framheve at han er en veldig viktig person, og noe av det som gjør at man bør kunne noe om han, det er blant annet det han gjorde i, særlig i valget av målform, og også i måten han skrev på. Det som kjennetegner han aller mest er tvisynet. Så skal du huske én ting om Åsmund Olavsson Vinje, så er det at han gjerne ville vri og vrenge på ting. Han kunne ombestemme seg. Han syntes det var helt i orden. Han sa det sjøl at han på en måte kunne le med det ene øyet og gråte med det andre. Derfor kan det også være litt vanskelig å få tak på han. Han var heller ikke redd for å skape debatt i samtida, så han hadde nok ganske mange fiender, kanskje flere fiender enn venner. Han var en veldig intelligent mann, men han likte også å, han likte å provosere. Han kunne ha en ganske skarp og frekk penn når han skrev, men han kunne også være veldig følsom og skrive de mest utrolige fine tekster, som blant annet ble satt melodi til av selveste Grieg. Noe av det han er mest kjent for, og som av og til man leser utdraget i skolen, det er et, hva skal jeg kalle det, en reiseskildring, som man, ja, samtidig som det også er delvis en roman, Færamini fra sommeren 1860. Da dro han til fots fra Kristiania, hovedstaden, og opp til Trondheim. Han hadde litt forskjellige reiserute opp og i forhold til det han hadde ned, så han dekker et ganske bra område. Han skrev da om det han opplevde på turen, på en måte som minner om roman, men hvor det også kommer dikt osv. Og han var ganske nådeløs i sin skildring av det han møtte. Og det er en litt sånn essayistisk, kanskje litt vanskelig stil å følge med på, fordi han hadde veldig mye referanser til annen litteratur. Han skulle da til Trondheim for å være med på kroningen av kong Karl den 12., men det kan virke som om han ikke egentlig var så interessert i selve kroningen, for det er på en måte reisa da som er poenget. Det han skrev da ifra den turen, det er også litt sånn i journalistisk stil, fordi han hadde også et blad, en slags avis, som han kalte for Dølen. Det var en sånn enmannsprosjekt. Han hadde altså eit vikublad, som han kalte det. En ukentlig avis som han holdt på med fra 1858 og helt til han døde i 1870. Han ble altså født i 1818 i Vinje i Telemark. Fra, hva skal vi si, ganske fattige kår. Ikke direkte husmannsplass, men nesten. Mista mora si veldig tidlig, måtte ut og gjete sauer. Men han var veldig skoleflink, og han blei sendt videre på lærerseminar både i Kviteseid og i Asker. Han blei vel snytt for jobben hjemme i Vinje. Det er en historie jeg ikke skal ta nå, men han jobba da noen år som lærer i Mandal. Og så dro han til Kristiania for å ta artium, eller altså studiespes som det heter nå. Da var han blitt en voksen mann, men han dro da for å komme litt videre i karrieren, og da satt han jo da i samme klasserom. Dette her er et sånt kjent sitat om at han satt der med Ibsen, Bjørnson og Lie, så det var litt av en klasse.
Han klarte også å få seg en advokat, altså han studerte juss og fikk jobbe litt som advokat fra 1857, men det var vel egentlig egne skriverier han gjorde mest. Han jobba før han kom ut med Den Døren, som veldig kjent, så jobba han i Drammens Tidende, en avis, fra 1851 til 1859. Og da var han i hovedstaden og liksom var korrespondent. Så om hans personlige liv så kan man jo si at han gifta seg veldig seint. Han var 51 år, og det er en ganske trist historie. Så til å ha vært en veldig sånn, litt sånn, skal jeg si, ja, skarp type, så fikk han en utrolig trist skjebne. Han gifta seg altså da han var 51 år gammel, og kona døde da ett år etterpå i barsel. Det er vel det tristeste man kan oppleve sånn, og han døde sjøl kort tid etterpå av magekreft. Han hadde jo skrevet veldig mye som var knytta til bygda, til fjellet, til vandring, til natur, og han hadde god venn på Gran på Hadeland, og da han var dødssyk, så kom han seg akkurat så vidt opp til Gran og døde der hos en venn. Noen av de tekstene som er mest kjent av han i dag, det er jo det som har blitt satt melodi til, som vi tenker på som en sang, som er Blåmann, blåmann, bukken min. Men også Ved Rondane, som er et veldig følsomt dikt om å ha blitt gammel og se utover det samme naturen som han så da man var ung. Litt melankolsk og alvorlig. Så han hadde altså mange sider i det han skrev. Han ville jo gjerne opplyse folket, opplyse bøndene, og det kan man også huske på i alt dette her han holdt på med. Så var det også et ønske om å formidle noe, og det var vel det han gjorde da som journalist spesielt. Det er mange fine tekster som er inne til han, så du må gjerne google Åsmund Olavsson Vinje og se om det kanskje er noe du kjenner fra før. Det er skrevet mye om han, og en bok som er forholdsvis ny, det er en bok av Jon Sæverud som heter Ei gjenreise, hvor han har rett og slett tatt turen opp Østerdalen, opp til Trondheim, ned igjen Romsdalen, Gudbrandsdalen. Og bildet her er faktisk fra Atlanterhavsveien, som er rett ved der jeg bor. Det er jo litt artig. Han dro jo også til Kristiansund. Det er mye man kan si om Vinje, men jeg tror jeg stopper der. Dette skal være kort om Vinje. Hvis du har lyst til å lytte til noen av tekstene hans og det som har satt melodi til, så kan jeg anbefale f.eks. på Spotify en innspilling som heter 'Livet er godt'. Jeg har det i CD-form, fordi jeg er en gammel dame. Her er det altså familien Nordstoga, Åsmund og Ellen og Kåre som Nei, Olav. Unnskyld. Olav. De leser og synger, og med den rette dialekta så er det både morsomt og underholdende og vakkert og trist. Og da tenkte jeg at jeg skulle bare avslutte med et par linjer fra den læreboka som vi bruker, Gripteksten, Ved Rondane. Da leser jeg de første linjene. Nå ser jeg godt det slike fjell og daler som deg jeg i min første ungdom såg. Og same vind den heite panna svalar, og gullet ligg på snø som før det låg. Det er et barnemål som til meg talar, og gjer meg tankefull, men enda fjåg. Med ungdomsminnet er den tala blanda, det strøymer på meg så jeg knapt kan anda. Dette her er skrevet på landsmål, det vil si det som nå kalles nynorsk, og det er også noe av det som han har satt spor etter seg, ved at han altså tok i bruk den helt flunka nye språket til Ivar Aasen, og praktiserte det. Så han var en nybrottsmann som lo på det ene øyet og gråt med det andre. Det var kort om Åsmund Olavsson Vinje.